Ved å trykke tre ganger med tre fingre, så får du opp en dialogboks med innstillinger for forstørring. I dialogboksen er det fem funksjoner. 1. Zoom ut, som slår av zoom, eventuelt på. 2. Velg region, som lar deg bytte mellom fullskjermzoom og vinduszoom. 3. Velg filter. Der kan du velge mellom ingen filter, invertert filter, gråtoner, gråtoner invertert og svagt lys. 4. Vis kontroller. Kontroller er en styringsfunksjon som har form som en sirkel med fire piler, opp, ned, venstre og høyre. Ved å holde en finger i sirkelen, så kan du bevege deg rundt på skjermen. Sirkelen kan flyttes til hvor som helst på skjermen, men det må gjøres når zoom er slått av. Dialogboksen for kontroller kan også nås ved å trykke én gang på bjelken i zoom-vinduet, når du har vinduszoom aktivert, eller tre ganger med tre fingre som du nettopp så. Med vinduszoom aktivert så får du opp en ekstra funksjon, nemlig endre objektivstørrelse. Med denne så endrer du størrelsen på zoom-vinduet ved å dra i sirklene som dukker opp når funksjonen er valgt. Når du har funnet riktig størrelse på zoom-vinduet, trykker du med én finger på vinduet for å aktivere valget.